Fra 3. til 5. november arrangeres verdens største rakfiskfestival I Valdres. Og på Storefjell Hotel kan du være med og stemme på din rakfiskfavoritt nummer 1 I år. På fredag 3. Det buffet og selvsagt dans til husorkester og pianobar. Og på lørdag 4. Kan du ta bussen til og fra Fagernes, som for øvrig må forhåndsbestilles. I hjertet av festivalen får du oppleve rakfisk, rakfisktradisjoner, underholdning av ypperste klasse. Se vår hjemmeside for fullt program. Og på Storefjell så det klart for en rakfiskkveld der du får smake fisk fra alle produsentene. Og som en ekstra spiss på helgen så blir det show med selveste humorkongen Øyvind Blunk på lørdagskveld. Weekendpris med dans, show, rakfiskaften og busstur til Fagernes fra 2490 kroner per person. For info og bestilling ring Storefjell på telefon 32 07 8000. Rakfisk, Øyvind Blunkshow, 1001 meter over havet. Kan det bli bedre, folkens? Nei, ta turen 3. til 5. november, Storefjell Hotel. Velkommen.